den deriverte av K. Bruk de numeriske verdiene I ligning 2 og 3, og fyll ut verditabellen I vedlegg A, og tegn inn grensekostnaden. Så hvis vi da slår opp på vedlegget her, så ser dere her at de har hjulpet dere med å lage verditabellen. Og nå det snakk om tall. Og nå det regning. Oppgave 1F. Og vi fant ut at altså fra oppgave E, så fant vi at dk av x dx var lik 2ax pluss b, stemmer det? Og hvis vi nå satt inn tall, så det 2 ganger a, og hva var a for noe? Er noen som husker hva a var? Det var 1 krone, ja. Altså 2 ganger 1 ganger x pluss b, og det var 200. Og så skal vi sette inn for x-en lik 0. X-en lik 0, da det dk av 0 dx på den måten her, og da blir det 2 ganger 1 ganger 0 pluss 200. Så det blir 200. Så den første der skal det stå 200 på. Og den neste 400. Og den siste 800. Og da må vi sette inn tall her. Jeg vet ikke om vi skal gå og gjøre alle detaljene her, men her det altså tallene vi skal sette inn. La oss gjøre den ene da, I hvert fall. Dk av 400 dx lik 2 ganger 1 ganger 400 pluss 200. Hva det blir? 2 ganger 400 800 pluss 200 1000 blank. Så det blir 1000. Og det her kan dere gjerne ha med, hvis dere vil, I detaljene. Som en liten sånn sideklav. Det kan dere gjerne ha med, altså. Da blir det 0 der, og 1000 der. Og på 800 så får vi 800 ganger 2. Vi tar det nesten I hodet. 2 ganger 800 1600, pluss 200. 1600 pluss 200 1800. 1008. I det tilfellet når x lik 800. Ja, men da setter vi inn det her da. Da har vi et tall på 0. Når x lik 0, så var det 200. Da har vi 100 der, og der har vi... Kan alle sammen sette en runding eller kryss akkurat der? For der har vi den første. Og så har vi en på 400, og det var 1000. Så på 400 har vi der. Ja, det blir cirka, oi sant, det blir cirka her, blir det ikke det? Der blir det ikke det. Og den siste var 800. 800 og 1008, det var cirka der, ikke det? Så da blir det cirka her nå. Da har vi... Men hvis jeg bare ser på denne her. Hva slags type ligning dette her? Førstegradsligning, ja. Det rett linje. Linjær den her. Og hva stigningstallet til den der? Det positivt, ja. Og vi kan være mer presise enn som så. Det to, ja. Stigningstallet to. Og når skjer den y-aksen? 200, ja. Slik at vi får en rett linje mellom de tre punktene våre. Dette det ene. Der det andre. Og der tredje og siste. Så jeg greier ikke å tegne sånn skrålinje her, da. Men når vi gjør det der,
så får vi detta. En rød linje får vi da. For vi hadde jo punktet her, 200. Vi hadde punktet 1400, det var cirka her. Og vi hadde punktet der, cirka. Så da har vi plottet i rett linje. Ja, utregnet her så har jeg bare droppet benevninger. Det har jeg, for jeg gjort det litt enkelt det her. For det her ikke egen oppgave til det egentlig. Vi skal bare fylle ut en tabell. Så her har jeg droppet litt benevninger. Men er det egen oppgave på det, så skal vi bruke benevninger. Og det er et godt spørsmål. Jeg skal kommentere det ganske snart i en oppgave eller to senere. Var dette en grei oppgave? Dette var en plotte oppgave. Og det er greit. Plotting av rett linje. Jeg kunne vært litt mer slem og bedt dere plotte den blå. Den er litt vanskeligere. Men her ser vi en rar ting da. Ved hvilket punkt krysser teken og grensekostnaden hverandre? Ved hvilket punkt er det? Nei, det er ikke nullpunktet. For de har ikke noe nullpunkt, de skjærer ikke x-aksen her. Men hvilket punkt er det som skjærer hverandre? Akkurat i minimum, ja. Ser dere det at akkurat der denne blå er minst, der er skjæringspunktet. Ser dere det at den røde og den blå, de skjærer hverandre akkurat i det punktet, når den blå er minst? Tror dere det er tilfelligheter, eller tror dere alltid er sånn gitt at funksjonene er sånn som de er? Jeg tror ikke det er tilfelligheter. Så la oss gå tilbake til oppgaven og se litt. Og da går vi på oppgave Gunnar. Og der spør du, for hvilken verdi av x skjærer tek og grafen til grensekostnaden hverandre? Og der er det en fotnote. Og der står det i fotnota. Her skal du løse oppgaven grafisk, det vil si lese av svaret direkte fra figuren. Husk rett benemning. La oss se på den, oppgave F. F. Dette er oppgaven. Vi skal finne x-en når de skjærer hverandre. Og vi skal finne dem grafisk. Og da, hvis vi går tilbake igjen til den grafiske, så ser vi på figuren. Det er sånn, av figuren ser vi at oppgave. Av figuren ser vi at. Så her er det ikke noe regning. Det er sånn stirremetodeoppgave. Av figuren ser vi at. Når x er lik 500 formfattsberedere per år. Eller om vi vil, kan skrive også x er lik 500 1 over år. Kan ikke velge. Så skjærer grafene hverandre. Ser vi det? Da skjærer de hverandre. Så skjærer tek av x og grensekostnaden, altså de deriverte av kostnaden med hensyn på x, hverandre. Ferdig. Av figuren ser vi at det er å løse grafisk. Det var x-en de spurte om, så
Så vi skal finne x, og vi har bedt om det løser grafisk. Av figuren ser vi at. Og vi har rett benevning. For 500, det er ikke 500 år. Det tar ikke 500 år å lage en varmekraftspreder, men det er 500 stykk antall som har en som benevning, eller ubenevnt om du vil, per år. Det er ikke per måned, ikke per kvartal, men per år. En over år, eller sånn. Hvem foretrekker denne måten å skrive det på? Opp med en hand. Ja, 70% kanskje. 75. Ok. Hvem foretrekker den nederste metoden å skrive på? Opp med en hand. To. To stykker. Ok. Det velger dere. Men per et eller annet, det er bare en norsk måte å skrive en over et eller annet på. Ferdig med oppgaven. Er det greit så langt? Hva synes dere om eksamen så langt? Greit? Nå har vi lært oss å plotte. Jeg har brukt flere visatoppgaver, som bare er bokstavoppgaver. Vi har satt inn tall, regnet kvadratrøtter og hatt benevninger i orden. Så vi har allerede gjort ganske mye. Og ikke minst, vi har funnet minimum. Det er kanskje den viktigste oppgaven, synes vi, så langt, at minimumspunktet skilles ut fra alle andre punkt ved at brattheten er null akkurat der. Det er viktige ting som vi får testet. H. Vis ved å sette at enhetskostnaden og grensekostnaden skjærer hverandre, er gitt ved den x-en i ligning 9. Oi. Hva var 9 da? Åja, det greia der, ja. Vi skulle vise den formelen. Vi skal vise 9. Dette var en vanskelig oppgave. La oss lese en gang til. Oppgave H. Vis ved å sette at disse der to er like, at de skjærer hverandre ved den x-verdien som viker ligningen over. I fjor så var det faktisk litt visatoppgaver. Og her er kanskje en skikkelig vanskelig visatoppgave da. Men vi må finne ut hva er det vi skal vise. Jo, vi skal vise ligning 9. Så dette er slutsvaret vårt. Det er dit vi skal komme. Og når vi kommer dit så er vi i mål. For vi så jo det på grafen at når de skjærer hverandre, det foregår akkurat i det punktet der, og akkurat der 500-punktet, det er jo gitt ved den der kvadratrotformelen. For husk det, når vi satt inn her tall, C og A, hva var det vi fikk da? Kvadratrot av 250.000, som er 500. Så når vi satt inn tallet her, så fikk vi 500. Så derfor spør jeg, er det her tilfeldigheten akkurat for seg tallet her? Eller er det sånn at gitt at vi har en grensekostnad som ser sånn ut, og en enhetskostnad som ser sånn ut, vil det alltid være sånn at de vil skjære hverandre her, uansett hva slags verdier for A og B og C vi har? Så vil de alltid skjære hverandre her. Er det sånn, eller er dette her tilfeldigheten akkurat for seg tallet her? Det er det vi skal prøve å svare på. Og les oppgaven godt. Vis ved å sette dem like hverandre. Så her, hvor er startpunktet her? Hvor skal vi starte her?
Ja. Ja, det er enig. Det er enig. Så vi starter med å sette dem like hverandre. Og så bare, vi har jo et uttrykk for tek, har vi ikke det? Det var jo ikke i oppgave A. Og vi har et grensesyn for høyresiden, som derivert av K, som kalles grensekostnaden. Den hadde vi i oppgave Edvard. Så her, si eksplisitt hvor vi skal starte hen. For her var litt vanskelig, så her hjelper dere. Vis ved å sette. Den ene er lik den andre, akkurat når de skjer hverandre, så er de lik. Og da skal vi finne for hvilken x det tilsvarer. Og vi aner jo kanskje at det 500, eller sagt generelt på denne formen, men det det vi skal vise. Hva tek? Bra. Hva grensekostnaden? Er det noen som har lyst til å rekke opp hånda? Er det noen som har lyst til å rekke opp hånda og si meg noe? Yes! Det å si, vi kan stryke begge beina. For den står samme på begge sider, med pluss foran. Og vi kunne gjort bare flyttet den på andre siden, da har vi fått B min. Pluss B der, minus B, nå flytter jeg på andre siden, og B minus B er 0. Det er rett. Nå er dette her et sånn standard finn X alene problem. Det er veldig ofte finn X alene problem. Finn oppgaver er egentlig finn X alene problem. Hva foreslår dere? Der har vi AX, og der har vi 2AX. Ser dere det? Det er familiemedlemmer, dette er ikke. Skal vi flytte den over dit? Skal vi prøve på den? Men den må vi beholde. Da får vi. C delt på X er lik 2 av x, og så den blir, ja. Og hva blir det her? 2 av x minus 1 av x. Ja, det blir bare av x. Vi skal ha x alene, hva gjør vi nå? Kjellerne er ikke så glad i da. Hva gjør vi da? Ganger med x, ja, på begge sider. Og hvis vi ganger med x her, da må vi ganger med, ja. Hva er poenget med å gange med x her da? Står vi an med venstre sida, hva som blir på venstre sida? C bare, ja. Og der da? AX er andre. Nå da? Nå da? Ferdig. Kanon bra spørsmål. Det å spørre om, hvor ble det totallet? Et veldig godt spørsmål. Det vi gjorde, her står det 2AX, men så flytter vi den 1AX, om du vil, på andre siden. Da blir det 2 minus 1. Vi flytter den AX-en der over på andre siden. Flytter den egentlig hit.
Og da blir det 2ax minus, når den flyttes over, ax. 2ax minus 1ax. 2 minus 1 er 1. Bra spørsmål. Hva synes dere om når vi satt opp av? Er dette anser som vanskelig, eller? Jeg synes den var litt vanskelig. Ja, det var bra kommentar. Det er grei så lenge du vet hvor du kan starte. Så la oss oppsummere startpunkt. Det aller første oppgave vi gjorde, da var definisjon bare. Og da bare satt vi inn, og så var vi i mål. Så der var startpunktet definisjon. Right? Så en andre vis oppgave var å vise en x-en i oppgave 9. Da må vi bruke det vi som stod på tavla her før, nemlig at en minimum av tek foregår når brattheten til tek er lik null, altså en derivert er lik null. Det var startpunktet der. Og her fikk vi oppgitt startpunkt. Vi startet her. Her fikk vi på en måte oppgitt startpunktet vårt. For den der hadde vi for oppgave, hva det var, oppgave A, B? A. Og den der hadde vi fra oppgave ja, B. Edvard, ja. Så det betyr at husk gjerne på hva vi har gjort før, for det kanskje vi kan få bruk for senere. For det her var det A her, og her var det Edvard. Her er startpunktet som vi får oppgitt. Den hadde vi fra oppgave Arne, og den fra Edvard. Så satt vi bare inn, og så er det kapittel 1 opplegg. Kapittel 1 opplegg. Bra. Neste oppgave. Nå går vi over på inntekter. Og det er en annen business. Inntekter. Oppgave I. Vis at bedriftens totale resultat, TR, er gitt ved. Og her står det et fotnote. Skal vi fortsette med fotnote også på eksamen i år? Ja, da gjør vi det. Men nå må dere lov med å lese dem da. Det er litt lite detaljer her, men jeg håper dere ser det. Der står det. Det totale resultatet til av R er bedriften for tjeneste, det vil si inntekt minus kostnad. Ok? Inntekt minus kostnad. Så hvis vi går opp da, og ser på en her, vi skal vise dette. Skal vise at totalt resultat som funksjon av x er lik Arne minus Arne gange x opphøyd i andre pluss Bjørnar minus Bjørnar i x minus c. Hva er startpunktet her? Hva er startpunktet? Ja, det som står på fotnota, ja. Litt enkelt sagt. Hvis det ikke er en definisjon som står oppgitt, hvis det ikke er sånn derivasjonsstart, sånn som det var på oppgave B, at det var der startpunktet var, så bruker jeg som regel å si det eksplisitt hvor dere skal starte. Så nesten alltid, og det gjorde det for så vidt nesten i oppgave A, for i oppgave definisjonen der, nesten alltid så står det i oppgaven hvor dere skal starte den. Og det gjør det her i fotnota. For hva er det fotnota sier? Det her sier fotnota helt rett. TR av lik er lik inntekt av x minus kostnad av x.
Og hvis du setter på inntekten her, hvis du produserer og selger x antall varmtvannsbehandlere per år, og hva prisen da? Ganger prisen, ja. Det det som inntekten, antall du selger ganger prisen. Antall ganger prisen. Hvis du selger 500 i året, så ganger du da den prisen per varmtvannsbehandler. Det er ikke hva den koster. Men den kan variere da med hvor mange du produserer. Og hva kostnaden da? Jeg skriver bare K og X inntil videre. Men dette var kanskje en litt vanskelig overgang. Så her var kanskje en, der jeg tror at folk hadde litt problem, å innså det at inntekten var X ganger P. Kjøper dere den? Men nå kan dere begynne å sette inn for P av X, var den oppgitt i oppgaven? Ja. Og K-en? Så nå er det rendyrka innsettingsoppgave. Jeg har vist dere hvor vi skulle starte hen. Dette var kanskje det store steget. Har vi innsett dette, så er det bare å sette inn. Hva er P da? Ja, jeg visker det vel ut da. AX pluss B, ja. Og det var oppgitt oppgave, var det ikke det? Minus, og hva er kostnaden? Er den kostnaden oppgitt K av X? Er den oppgitt? AX i andre pluss BX pluss sånn. Små bokstaver, ja. Bra. Bra. A, B og C. Nå er det riktig, er det ikke det? Nå er det vel riktig, er det ikke det? Parentes, ja. Har vi ikke hatt parentes der, så har dere fått ganske mye trekk. Der var det noen som i fjor gikk på en pitteliten smell. Ja, hvorfor er det ikke valgfritt å ha parentes der da? For det er minus foran. Hvis du har tatt pluss da, er det da valgfritt? Ja. Det er ikke feil å ha det, men da har det ikke vært nødvendig. Men her må du ha det, her har du ikke valg. Ok. Pilmetoden, husk akkurat den. X ganger AX er AX er andre. X ganger B er. Og så løser vi opp parentesen her. Minus, den der blir minus AX i andre. Minus og pluss gir BX. Minus og pluss gir nå er vi tilbake til kapittel 1. Samle sammen dem som er i familie, brødre og søstre. Hvem er det som er brødre og søstre her? Hvem er det som er brødre og søstre? X i andre, ja. Så hvis vi tar den og den, hva kan vi gjøre med den der da? Kan sette X i andre utenfor, ja. Slik at vi får et eller annet lureri, x i andre. Og hva skal stå der da, inni her nå? A minus A, ja. Da er vi ferdig med dem. La oss ta neste som er slekta. Disse her. Kan vi gjøre det samme der? Sett x utenfor, og hva blir inni her? B minus B. Og den der da? Har den familie, eller er det enebarn? Enebarn. En, to, tre, fire, fem linjer.
Dette var en litt vanskelig oppgave. Dette var et litt vanskelig steg. Legg merke til alt vi måtte gjøre her. Hvor mange fallgruver var det? Fallgruve 1. Det var startpunktet, men der hadde vi en fotnote. Fallgruve 2. Vi måtte vite, og der fikk dere ikke hjelp, at inntekt er antall enheter du selger ganger prisen. Fallgruve 3. Minus og parentes. Fallgruve eller utfordring 4. Samle sammen familiemedlemmer og faktorisere ut x i andre og x. Så denne visat-oppgaven inneholdt ganske mange element som vi har lært om i kapittel 1. Hva synes dere om denne oppgaven var vanskelig? Hvis 10 er vanskelig da, og 5 er midt på treet, hva synes dere er en 5, 6, 7-er? 7-er? 5, midt på treet. Er noen som under 5? Ingen under 5? Ja, den inneholder en del element, så den kan være litt vanskelig. Ok, la oss se på en her. Neste. Vis at antall bedre som må produseres per år for å maksimere total kostnad er gitt ved det der. Vi skal vise det der vi. J skal vise. Skal vise at x er lik Bjørnar minus Bjørnar delt på 2 ganger Arne minus Arne. Er det noen som har lyst til å rekke opp hånda og fortelle meg bare i prinsipp hvordan denne skal løses? Ja, hva skal være lik null? En deriverte, ja. Veldig bra. Hun sa det helt riktig, og la meg formulere det hun sa så alle hører det. Med andre ord, se på oppgaven. Vi skal maksimere noe. Og hva skal maksimeres? TR. Så, skal vi se, jeg tror jeg bare visker ut litt det, så jeg får litt mer plass. Det er helt riktig det som ble sagt her. Max av TR av x. Det betyr bratthet av T av R er 0. Og bratthet, det er et sammen deriverte, altså TR derivert av x er lik 0. Det er et godt spørsmål. Trenger du å skrive dette her, eller skal du bare gå rett på derivasjon? Jeg vil ha sagt, for deres egen del, så gjør dette her siden det er så lett å skrive. Men om dere går rett på sak og går rett på derivasjon, og dere gjør alt rett, så får dere rett. Men om dere gjør en liten feil, da, så må jeg trekke litt. Men om dere har gjort dette her, da har jeg skjønt at dere har skjønt det. Og da kan jeg være mye mer... Nei da, du har ikke misforstått det da, så det er greit å gå rett på sak hit, at maks av den der
finnes ved at en derivert er lik null. Det er i orden. Man skriver gjerne der om dere vil, men det er, dere kan velge. Men det er helt ok for meg at dere skriver det der, altså. Siden det er så lite ekstra arbeid. For da er, liksom, da er ikke i tvil i hvert fall. Men det er lov å gå rett på sak for dem som føler seg så stø, så det er lov å gå rett på sak. Ja, og nå må jeg viske litt her. Skal vi se. Men som sagt, dette her er prinsippløsninga. Var det samme prinsippløsninga som hvilken oppgave? Se på oppgave foran A, B, C, et eller annet. Ja, jeg tror det var oppgave B. Og oppgave B, den gikk ut på å... Vi skulle finne det som... På oppgave B skulle vi finne den som minimerte tecken, og det var det der. Og allerede nå så ser vi at dette her, så to der, er to forskjellige formler. Så det å minimere tecken er ikke det samme som å maksimere profitten vår, eller inntekten vår. Eller resultatet vårt, mener jeg. Og det skal vi kommentere senere. Ok, la oss se på dette. Da tar vi å derivere da. Det er derivert av x er lik 0. Og så sette inn der derivert er lik 0. Og hva er t å være da? Nå har jeg vært så snill med dere at ligningen foran er t av r. Så vi kan bare sette inn for t av r her og derivere. Kanskje, da tror jeg vi har litt annen type parenteser, bare slik at de skiller parentesene. Da får vi. Da setter vi bare inn her a minus a x i andre pluss b minus b ganger x minus c. X deriverer den karen der, og får ja, hva skal stå foran her da? A minus A er bare en konstant, og så gange 2 ganger X. Toeren går ned. Hvordan derivasjonsregler vi bruker? Hvordan side står det på i formelsamlinga? 44, ja. Pluss, skal vi x-derivere den karen der, hva får vi da? En gang til. Ja, x skal opp i 2 minus 1, ja. Men det er det samme som 1. Så jeg var kanskje litt rask der, men det er rett. 2 minus 1. Og her da, x-derivere den da. Bare fjerne x-en. Ja, hvorfor kan du fjerne x-en da? For det blir x minus b ganger x opphøyd i 1 minus 1, som er... Riktig, og x opphøyd i 0 til, ja, kanonbra. Minus, c for konstant, og det skal være lik 0. Ok. A minus a ganger 2 ganger x i første. Da gidder vi ikke skrive x i første, da blir det bare x. Plus b minus b ganger 1 blir dette her. Så da blir det, trenger vi ikke skrive noe om her, er lik 0. Ok, vi skal ha x alene. Skal vi flytte den på andre siden da? Da får vi. A minus a ganger 2 ganger x er lik. Og flytter den på andre siden så får vi, hvis vi flytter lille b først, så får vi pluss b, og så flytter vi den store b'en over og får minus b. Ok. Hva gjør vi nå? Vi skal ha x alene.
dele på, hva vi skal dele på da? 2 er. Og da må vi Er det det samme? Ja. Det er det samme.